President, det er litt å forstå KrF og Venstre sin frustrasjon over inngåtte avtaler og måten de blir enten følt opp på eller ikke følt opp på. Og det her har jo vært en mye omtalt sak i media gjennom hele året som har gått, både i Stortinget for så vidt og i media. Ifølge justisministeren så ble tildelingsbrevet sendt i januar, og disponeringsskrivet videre til underliggende etater ble sendt i mars. Det begynner å bli atskillige mange måneder siden. Og det er fortsatt sånn, særlig når han ser det i lys av politidirektørens uttalelser i dagens aviser, der han sier at det ikke er noe grunnlag for å foreta seg noen ting, så må han jo spørre seg, har vi regjeringen virkelig ikke kontrollert oppfølgingen av tildelingsbrevet og disponeringsskrivene på et så sentralt område, politisk område, i løpet av de 11 månedene som har gått? Statsminister Solberg. President, det er slik at spørsmålet om man har fulgt opp eller ikke, er noe det som da gjennomgås av politiet med en rapport inn til justisministeren. Det er jo for å se om man har fulgt opp de signalene som var tydelig gitt til politidirektoratet, eller om det har vært en annen praksis. Svaret på om det har vært en annen praksis får vi ikke før vi får gjennomgangen av det. Er det sånn at vi alltid skal følge opp lærepenger selvfølgelig i Justisdepartementet for at denne typen feil skjer, så må vi da gjøre de endelige vurderingene når vi har fått rapporten tilbake inn fra politidirektoratet.